Verden i bevegelse. Stadig flere land regulerer cannabis for å beskytte folkehelse, og FN anbefaler medlemslandene å gå vekk fra kriminalisering. Det klart at forbudet har gjort vondt verre, men hvorfor bryter narkotikaloven med menneskerettighetene? Hvor tar man retten til å ruse seg ifra? Den ikke festet i grunnloven, så hvordan kan noen hevde at staten begår rettighetsbrudd ved å straffe bruk, produksjon og salg av slike stoffer som forbudt? Svaret at cannabis, fleinsopp og andre stoffer har vært fritt tilgjengelig for menneskeheten i tusenvis av år. Utallige kulturer har hatt et verdig forhold til bruken av disse stoffene, og siden 1894 har rapporter avvist at narkotikabruk utgjør et samfunnsproblem. Det i stedet forbudet som har påført den dynamikken hvor brukere blir stadig mer utslitte og rusbruken mer destruktiv. Og prisen for forbudet høy målt i menneskelig lidelse. Ikke bare mister vi hvert år 300 liv til overdoser, men titusenvis av skjebner kvernes gjennom straffehjulet, og kriminalomsorgen straffer til enhver tid nærmere 1000-talls personer fordi tilbud og etterspørsel vris til en offer- og overgriperkontekst. Det verdt å merke seg at Politihøgskolen ikke kan vise til faggrunnlag for dette. Heller ikke Riksadvokaten sikker på om det en god idé å straffeforfølge på rusfeltet, og det en iboende frihetspresumpsjon i grunnlovslæren, så spørsmålet derfor ikke hvor brukere har retten til rusbruk ifra. Denne friheten ligger i naturtilstanden, i retten til å være et fritt menneske og til å utvikle sin tanke, for det gode grunner til å velge autonomi på rusfeltet. Litteraturen tykk av dokumentasjon på at fleinsopp og andre stoffer tilbyr tilgang på bevissthet som verdt å bli kjent med. Det god forskning ikke bare på det åndelige aspektet, men på terapeutiske effekter, og spørsmålet derfor ikke hvor brukere får retten til å ruse seg, men hvor forbudstilhengerne tok retten til å nekte selvbestemmelse fra. De tok seg denne retten for rundt 60 år siden. I 1965 begynte forfølgelsen av cannabisbrukerne, og siden har staten brukt mer og mer ressurser på å holde narkotika unna. Ikke så bra har det gått. Narkotika mer tilgjengelig enn før, men forbudet påfører en dynamikk som korrumperer åpne samfunn og gjør at rundt 90% av rusrelaterte skader oppstår. Ikke bare gir forbudet økt sykelighet og dødelighet, men unge brukere drives inn i et nett av kriminell virksomhet. Om regjeringen vil hjelpe unge ut av kriminalitet, trenger de altså bare avskaffe forbudet, men det de ikke interessert i. På Stortinget det for mye makt i forbud til at større partier vil la nordmenn velge fritt på rusfeltet. Politikerne har aldri vist et gyldig grunnlag for å nekte selvbestemmelse, men som partier satte de grunnloven til side for å beskytte ungdommen fra narkotika. Slik gikk det til at prinsipper som likhet, forholdsmessighet, selvbestemmelse og frihetspresumpsjon ble satt til side, og nulltoleranse ble statens offisielle lære. Det ikke uten grunn at professor i kriminologi Nils Christie på 1990-tallet omtalte politikerne som fanatikere som bør underlegges sterkest mulig humanistisk kontroll. Sammen med andre fagfolk beskrev han hvordan jakten på syndebukker formet ruspolitikk, og siden Straffelovskommisjonen leverte sitt arbeid i 2002, har straff offisielt vært uten faglig grunnlag. Denne kommisjonen skulle oppdatere norsk lovgivning. Straffelovskommisjonen konkluderte med at de illegale stoffene burde likebehandles med alkohol og andre lovlige rusmidler, men politikerne ville ikke høre. Budsjetter, makt og prestisje var avhengig av fiendebilder, og regjeringen avviste kommisjonens anbefalinger. Det skulle gå 20 nye år før politikerne igjen måtte hanskes med motforestillinger, men det ble mer og mer opplagt at kriminalisering gjorde vondt verre,
og internasjonale hensyn gjorde at rusreform meldte seg. Slik gikk det til at politikerne nedsatte et rusreformutvalg i 2018. Gjennom merkevaren «Hjelp, ikke straff» skjulte politikerne totalitære ambisjoner, for det var ikke et spørsmål om politikerne kunne gå fra å straffe rusbrukere til å sykeliggjøre. Dette tok partiene for gitt, og ingen ville tillegge Grunnloven vekt. Selv ikke det faktum at rusreformrapporten avviste straff reduserte forbudstilhengernes overbevisning. Det hjalp heller ikke at rusreformutvalget bekreftet et rettighetsbilde, og nok en gang sa politikerne farvel til fagfeltet. Enden på rusreformen ble derfor at regjeringen nedsatte et utvalg for å glatte over alle mangler, et rushåndhevningsutvalg, og dette utvalget truer nå med å bli et lavmål for jussen. Dette utvalget skal avklare om det er mulig å fastsette rettslige rammer for et skille mellom avhengige og uavhengige brukere. Et titalls høringsinnspill, inkludert fra ansatte på Politihøgskolen, anbefaler at utvalget legges ned, og tiden vil vise om utvalget vil levere regjeringens visjon for ruspolitikken. Godt mulig får regjeringen straffehjulet videre. Men det norske folk har gjennomskuet svindelen. Rusbrukerne selv gjorde gjeldende selvbestemmelse i 2009. Myndighetene ble på denne tiden ansvarliggjort for det manglende konstitusjonelle grunnlaget, hvilket aktiverte et ansvar for forfulgte grupperinger, men siden har 9 justisministre tatt for gitt at forbudet oppfyller et legitimt formål. Departementets forsvar for straff er imøtegått. Juristene i lovavdelingen har ingen relevante motforestillinger, men i 20 år har Justisdepartementet sviktet sitt fagansvar og latt politikerne definere kursen. Det er innen nå opplagt at den politiske prosessen er korrupt, så spørsmålet er derfor ikke engang hvor politikerne tror de har retten til å straffe ifra. Den politiske majoritet oppfører seg som ekstremister i ordets rette forstand, hvilket utelukker at rasjonalitet når frem, så det er ikke å forvente mirakler fra Stortinget. Samfunnet må bevege seg videre før regjeringen sier farvel til et meget veloljet maskineri for krigsprofitører, så spørsmålet er heller hvorfor norske rusbrukere heller ikke gjør som de vil. Alliansen for rettighetsorientert ruspolitikk har gjennom sivil ulydighet vist at Grunnloven fortsatt gjelder, og at rusbruk er en iboende rettighet. I aksjoner utenfor Politihuset, Stortinget og Riksadvokatens kontor har de sammen med Pasientforeningen for sikker cannabisbruk, PASCAN og andre aktivister vist rettsstatsprinsippenes kraft, og påtalemyndigheten har ikke tatt ut tiltale. I over 6 timer har disse aktivistene gjennom varslede aksjoner delt ut cannabis i hovedgaten uten at politiet har grepet inn. Så hvorfor skal borgere frykte? For de som har fulgt med, er det klart at bare slavemoral opprettholder forbudet. I 60 år har politikerne tatt for gitt at forbudet oppfyller et legitimt formål, men Pandoras eske er åpnet, og den høyere påtalemyndighet vakler mellom å vektlegge Grunnloven eller regjeringens ambisjoner. Det siste innebærer stadig økende fallhøyde for Riksadvokaten, og han har allerede vektlagt prinsipper som må veie tungt om en liberal rettsstat skal bestå. Arod og Riksadvokaten står altså på hver sin side av narkotikaloven, men de har felles interesse i å avklare om forbudet oppfyller et legitimt formål. Det sier seg selv at for påtalemyndigheten må avkriminalisering unngås for enhver pris, for det betyr at staten og organisert kriminalitet inngår et forbund. Avkriminalisering er altså en trussel mot lov og rett, og all ære til Riksadvokaten for viljen til å vektlegge etiske retningslinjer. Politiloven er Grunnlovens sterkeste forsvarsverk mot tyranniet,
og en riksadvokat av et mindre kaliber ville lettere ha sveket prinsippene han forfekter. Det er få som har større interesse av å få avklart Grunnlovens forhold til ruspolitikken enn Riksadvokaten. I en brytningstid som dette krever prinsippene som bygger landet alt, for det innebærer et oppgjør med jakten på syndebukker. Dette trenger ikke å være så ille, for det kjennes godt å gjøre rett, og det smaker stadig dårligere å være en bøddel for politikere som er uten respekt for sin grunnlovsed. Et annet spørsmål er derfor hvorfor Riksadvokaten ikke går til sak mot regjeringen og søker oppreisning for det moralske forfall som etaten er påført gjennom 60 års krig. Den usikkerhet som underordnede kjenner på, er det et lederansvar å avhjelpe, og et viktig skritt for påtalemyndigheten ville være å opprettholde den offentlige orden og sikkerhet og enten alene eller sammen med andre myndigheter verne mot alt som truer den alminnelige tryggheten i samfunnet, slik politiloven krever. Det er ingenting som truer den offentlige orden mer enn offentlig panikk, som er påvist gjennom flere tiår. Riksadvokaten har et selvstendig ansvar for sikring av rettsstaten, men han treneres av en iboende motstand i systemet mot Grunnlovens prinsipper. Denne motstanden mellom styringsjus og rettighetsjus ble påpekt av Rolleforståelsesutvalget i 2023 som et større problem, og jo flere rusbrukere som står opp for rettigheter, desto raskere vil rettsvesenet respondere. Ikke bare har domstolene etter Grunnloven rett og plikt til å underlegge forbudet konstitusjonell kontroll, men 200 års rettstradisjon står og faller på at prøvelsesretten får vekten den fortjener. Veien til rusreformen er derfor klar. Politikerne fortsetter sine diskusjoner løsrevet fra humanistiske hensyn, men brukerne kan velge selvbestemmelse på rusfeltet, bygge et argument på Grunnloven, og friheten er vunnet. Som Jens Bjørneboe en gang sa, «Jeg tar meg den frihet». Der ligger hemmeligheten med frihetens vesen. Man tar den. Ingen gir oss frihet. Vi må ta den selv.